dag är dag 8 av vår check till Annapurna-bäsken. Vi är på väg tillbaka till Pukkara. Vi har ånattat ett dygn i bambu. Och nu är vi på väg till... What is the place we're going to sleep tonight? Chinchara? Jundara. Chinchara. Som är cirka 5 timmar här från bambu. Det är att vägen från bambu till Chinchara är upp och ner. Så vi är i ett uppover parti. Så det är lite tufft, sen vi gick bara nedover nästan igår. We have been all the way back there, right? Just think about that. We have been all the way behind that mountain. Just crazy. Da har vi kommet til Sinua. Da har vi overnattet, men det er ikke her. Det er den andre Sinua på andre siden. Lavere Sinua. Da har vi kommet til den lavere Sinua, der vi overnattet siste gang vi var her. Det er ganske trolig at vi er tilbake hit allerede. Så vi gikk den veien der ned, og der er Chumron oppe der et annet sted. Chumron er ikke så langt fra. Å, her er overnattet vi. I Sinua vill vi ankomma ett sätt som heter Chumron, som är då där borte. Så det betyder att vi må klatra upp. Det blir en timme uppklättring till Chumron. Och Chumron är faktiskt en är inte bara en bosättning, utan faktiskt en större landsby. Så det blir spännande. Men kikk der. Fantastisk. Hvordan står jeg? Jeg tror vi ankommer det stedet vi skal overnatte i dag om 2 timer, tror jeg. Og så skal vi da gå til et sted som heter, jeg husker ikke helt hva det heter, men det er altså et sted med hot spring, altså varm vann, hvor vi skal forhåpentligvis bade. Jeg er litt usikker om jeg skal gjøre det, men jeg har hørt at det er masse mennesker der, så vi får se. There's a bridge, yeah? A big one. Yeah.
Den porten der er der for oss å få hindre at dyrene kommer inn. Så vi må klatre over. Det er litt mer dyreliv her ved nedre del av fjellet. Oppe i fjellet så er veldig få av dem. Så du ser at det er mer bæsj på veiene. Mer bæsj. Så er det litt å klatre. Men det er ikke så veldig stor landsby i dette området her. Og der ser vi den lave sinua. Så dette her er også en litt større bosetting. Vi ser her, det er jordbruk her. Ok, mer klatring opp til Chumrong. Dette er altså, jeg tror det er den nedre Chumrong. Og da øver jeg der oppe. En annen ting er at det er mye lettere å puste her enn oppi det APC. Selv om det kanskje ikke høres sånn ut. Vi var der i sted. Helt trolig. Og vi har mer trapper. Nå starter en ganske høy oppstigning til Chumrong området. You're much, much faster than us today. Oh. Namaste. Could I take a picture of you? Okay. En kylling. Mer kylling. Og vi har de troppene opp. Da blir det tøft. Men la oss gå. Det er helt forferdelig. Jeg tror jeg har gått opp cirka 500-600 meter. Rett opp. Det er deilig. Min kollega er fortsatt nede der. Jeg føler bra i form i dag. For jeg så ganske mye i natt. Så det er bra. Dette er bra. Bra trening, altså. Forferdelig. Sett meg ned. Dette er checkpoint, så her må du vise at det er tillates til å gå rundt her. Så både når du går den veien her eller tilbake, så må du vise tillatelse, og det har vår guide. Bra. Vi gikk hele veien ned til Bambo på 2335 meter, så vi gikk nesten 2000 meter ned i går, bare i går. Og vi overnatte ved Bambo. Og i dag gikk vi da, eller har vi gått fra Bambo til Chumrong, som er til stede her, som er 2170 meter. Så jeg har ikke gått ned så veldig mye. Vi er fortsatt over 2000 meter over havet. Og vi kommer til å overnatte ved Jindurada, men her står bare Jino, i natt. Og så skal vi da ned til Potana, ned der, i morgen. Og da skal vi, og det er siste natten her i fjellet. For vi drar til Pokhara og hjem. Ok, nå begynner nedstigningen. Vi går down that way. Så den veien gikk vi fra Tanapani. Og så gikk vi videre opp til Chumrong. Så den veien går tilbake til Tarapane, men vi skal ikke til Tarapane, vi skal gå en annen rute, så vi skal gå ned der til Chinu Hatspring. Så nå er det altså en ny vei for oss, en vei som vi aldri har gått før. Så vi skal gå ned herfra, rett ned til elva der. Så det blir interessant, da blir det nye ting å se, for da går vi en ny vei vi aldri har sett før. Ok, let's go.
Det som er greia med disse veiene, er ganske smale. Så det er lett å... Hvis du er først trynet, så er det lett å rulle over. Så mye du bærer. Jeg tror de fleste som bare bærer ca. 50 kilo. Oh, fantastisk. Det er veldig farlig disse veiene egentlig, fordi du ser at det er masse sand. Det gjør at det er veldig glatt. Litt feilskjær, så er det rett ned. Så selv om jeg filmer, så prøver jeg å fokusere på så godt jeg kan. Og se godt på hvor jeg tråkker til her. Dette er ca. 45 grader, 50 grader opp, hvis du skal gå opp. Så vi fortsetter neste gjengen. Vi har ca. et kvarter igjen til Gino, som er rett ned der, hvis dere ser. Men som dere ser, det er... Her må man fokusere når man tråkker til. En annen ting jeg skulle bare nevne, mens jeg er litt enkelt nedover her, er at vi går jo ned til 1700 meter over havet, så jo lengre ned vi går, desto varmere er det. Så du merker at det er varmere i luften enn det er oppe der. Så vi er snart fremme til Gino, som er bare rett ned. I morgen har vi en lang vei. I morgen kommer vi til å gå 7 timer minst. Og så skal vi overnatte et eller annet sted som heter Tapapandin, et eller annet, husker jeg ikke. Og så derfra så går vi 2,5 timer, og så blir vi hentet av en bil, en taxi, som kjører oss til Pokhara. Så det er bare 2 dager med going. Jeg tror at Gino er der, tror jeg. Hvis jeg ikke tar feil, da. Se det der. Det er det småfarlige å stå her og se rett ned. Se! Oi, oi, oi! Se på disse geitene. De er... They are good at clamping, it seems, huh? Yeah. Oh my god. So they're gonna jump down. They're a crazy animal. They know how to climb around here. Wow. Hello, Gotti! Hello, namaste. Rett ned. Gærne geiter, altså. Se på de geitene her. Det er helt clean gærne. Så du kommer hoppe ned. Nei, de tar ikke normal veien. De bare hopper. Å, herlighet. Jeg tror jeg skulle gå herfra. Klingerne geiter. Guiden pekte nedover, så jeg regner at jeg ikke langt unna. Se der. Ok. Ikke langt unna. Beina mine trenger hvile. Selv om det er nedover, så må du bruke en del blodkrefter til å balansere og dempe. Skal vi litt ned, så vi har egentlig ankommet Gino her. Men jeg vet ikke hvilket hotell vi skal bo på. Jeg tror jeg skal bare hvile i dag. Det poenget er at vi skulle ned til Hattspring for å bade, men ikke sånn som jeg kjenner mine føtter, som jeg tror jeg hviler for. Jeg har en lang dag foran oss i morgen.
Og det var sikkert en time å gå ned til Halsbring og så opp igjen. Og det tror ikke jeg skal gidde å gjøre. Jeg skal bare slappe av. Og det ser ut som det er det hotellet vi skal bo. Tørket mais. Korn? Ja. Yeah. Dry corn. Dry corn, right? Yeah. Really nice. The hotel seems really nice as well. Are you tired? Yeah. It's really when you go down, it's a little pressure on your legs. Yeah. Yeah. Little bit. No more. Yeah. No more. Yeah. We're almost done. Thank you. Yeah. Wow. Hotellet ser fantastisk fin ut. Det er først, altså nå er det fineste hotellet. Eller gjestehuset. Jeg har bodd her i Nepal, trekking. Skal vi ha fått rom? Gå inn der. Thank you, sir. Wow, nice. Comfy. We got blanket as well. Yeah, I think the blanket is enough. Oh. Se, jeg sitter bare rett foran rommet mitt. Ja, helt utrolig fin hotell. Masse fine blomster rundt omkring. God mat. Bra beliggenhet. Så helt perfekt. Ok, jeg tenkte å vise deg litt rundt her. Det er et ganske fin hotell. Dette er altså Chino Danda, tror jeg det heter. Så vi er da, vi er ikke helt, vi er ca. 1700 meter over havet. Hva er dette for noe bak her? Jeg går uten tøfler. Hva er toaletter her? Det er veldig fint, og så har vi fjellet. Og vi gikk da, jeg tror vi gikk da hele veien opp der. Og ned. Så det er ganske, ganske langt ned, og vi har et stykke ned å gå. Jeg skal gå ned i morgen, jeg skal ned den veien, rett ned der. Helt ned der. Så det er ganske lang vei ned. Hotellet er veldig fin, det som er vi er altså ved Chino Danda, 1780 meter. Og det som er bra her, det er gratis strøm, så jeg tenkte vi skulle lade det ting etterpå. God mat her, masse utvalg, stort utvalg. Jeg spiste burrito, noe som er lenge siden jeg har spist. Jeg tenkte vi går opp her og sjekker litt grann. Det som er greia, det er ganske varm her, men jeg kom i vindkasse av og til, så tok meg en litt sånn langarmet kjorte. Helt fantastisk utsikt, helt utrolig. Sjekk her. Det ser som det er en slags jordskred eller sånn der borte, jeg vet ikke. Vi skal, jeg tror, vi skal ned. Jeg er litt usikker om det er der vi skal gå, eller jeg tror vi skal gå den retningen der. Jeg tror det er der vi skal gå i morgen. Å, det er helt fantastisk, dere. Takk for vloggen i dag. Det er ikke noe mer å gjøre. Jeg skal bare gå inn i rommet. Sitte og slappe av. Jeg skal vaske beina mine. Vaske disse knakshårene, og så skal jeg inn, og så skal jeg slappe av, og så ja, overføre noen filler, kopiere noen filler, så jeg har noen backup, og så spise middag litt senere, og legge meg. Jeg vil bare takke for at dere så på vloggen i dag. Vlog nummer 8 av Trek i Nepal, Arapondo Base Camp. Og så vi ses i morgen. Sangya sang utete ramohariya wanukete shoraya buddhi sadhuaya.
another one.